Dra ut moroa da. Det var dumt med staven din da. Ødelegger ikke noe for deg nå. Ja, bra. Det blir noe liksom. Hei sann, da var det plutselig påske og tur igjen. Jeg hadde jo et siste ønske om å komme på vidda på ski før sesongen ga seg. Og da pratet med André, og han hadde den samme tanken at ja, vi får se hvor på vidda det er snø. Hvor er det snø nå, André? Det er ett svar som har gått igjen, og det er når folk spør hvor på Østlandet er det man kan gå på ski nå, og det er sør for riksvei 7. Vi parkerte på andre siden av veien for Fagerheim, og har gått ned til søren av Veslekresja, er det heter her, ja. Jo. Der kunne vi spenne på skia rett utenfor bilen, og jeg hadde en vintertur til i meg før jeg ga vinteren fred, men det har vært så dårlig vinter, lite snø. Så men jeg tenkte en tur til, og da skulle jo du akkurat det samme. Og da var det et sted vi kunne dra, det var jo oppe i området her, og da tenkte vi da kan vi jo dra sammen. Ja, det er like greit det, og det er koselig å ha en turkamerat. Og da er det sånn uoffisiell småtradisjon, i hvert fall andre påsken på rad vi har vært på tur sammen. Ja, det er det, søren meg. Ja. Det er gøy. Det er gøy. Det begynner å åpne seg litt elver, og vi har jo med fiskesaker. Så vi får se. Vi skal prøve i hvert fall. Vi skal se om det er noen muligheter. Ja. Så skal det bli noen forhåpentligvis deilige dager inne på vidda her. Det er meldt sprekere hver i morgen, eller altså bedre. Knallsol egentlig hele dagen. Ja, jeg håper det. Altså. Så det har gått fra regn, meldt skikkelig regn. Det skal vi ha. Vi skulle jo på tur uansett, rakkeren. Ja da, vi hadde jo planlagt dette, men plutselig dukket opp en sånn bonusdag med sol, så det gleder jeg meg litt til. Ja.
Så i morgen blir det fint, altså. Men jeg fant ut, jeg har glemt kakao. Du har glemt det, Ja, jeg skjønner ikke hvordan. Men du har med den superkaffen din? Ja, kaffen har jeg med. Men det er liksom ikke så kos å drikke kaffe klokka 11. Nei, du blir liggende. Ja. Da kan det bli mye podcast før du sovner. Ja. Nei, det lukter litt podcast nå, så krype ned i soveposen bort i teltet mitt, så... Ja. Får vi ta det stille og rolig. Ja. God morgen. Det er en strålende dag på Hardangervidda. Og da må den jo utnytte hva dette teltet kan, tenkte jeg. Så da fikk jeg brette opp den ene åpningen her og sitte med flott utsikt og nyte kaffen. I løpet av en turen her så håper jeg rekker ned til Tormodbråtet, som ligger nord for Rauhelleren. Der er det noe jeg har lyst til å se om jeg kan finne. Eller så blir det å nyte den lille nysnøen som kom i går. Det var jo noen centimeter, tror jeg. Det er en sånn pent dekke oppå alt igjen. Jeg tenkte bare å nevne det. Når jeg var på Camp Villmark, så var jeg bortom Barents Outdoor. Jeg måtte jo se hva de hadde å stille ut. Da kom jeg selvsagt i snakk med dem. De hadde jo sett videoene mine, så det var jo kjempegøy. Så de var jo veldig fornøyd med at jeg hadde et av teltet av deres, da. Men vi gjorde en byttehandel, da, så de tok inn mitt telt, og så fikk jeg tilsendt det teltet her, som er den nyeste utgaven av det, da, som har litt forsterkninger i stangkanalen på den ene siden, og så er det noen hemper på innerteltet som også er forbedret. Det var jo kjempehyggelig at de har lagt merke til meg. Det er kjekt å kunne hente vann vinterstid. Nå skal jeg være forsiktig og gå på sånne kanter, men det er deilig å slippe å smelte snø også. Det er vel egentlig bare å begynne å pakke litt. Du har kanskje lurt på hvordan jeg pakker pulken min. Det er selvsagt ingen fasit på hvordan man pakker en pulk, men jeg tenkte bare vise kjapt hvordan jeg pakker min, da. Bakerst i pose her så har jeg fuelflaskene. Under dem så har jeg brettet for brenneren. Så det er det litt tyngde på, så det legger jeg jo bakerst. Så har jeg pakkposer med tøfler. Skal vi se. Så tar jeg den matboksen i bånd. Sjokolade. Prøver å stable så fornuftig som mulig. Så har jeg det er skift og klær og mer mat. Jeg prøver i hvert fall å ha det tyngste lengst bak. Og så blir det liksom å prøve å fylle ut der det er plass i resten. Nei, så blir det å dandere ettersom. Prøve å finne et fornuftig system på det.
Sånne runde ting da, det er alltid sånn joker hvor det passer en. Skal vi se. Sånn. Det er vel egentlig det alt jeg skal ha. Nei. Det er alltid noe man glemmer. Steikpanne. Og så kommer jo telt og bedding oppå der igjen. Ja, André. Det ser ut som pulken din er klar. Den er klar. Ja, og min, den skal klare det nå. Og da har vi egentlig bare å sette ut for vidda, egentlig. Og vi har all grunn til å smile fra øre til øre, fordi det her var meldt regn når vi satt og så på kartet, eller på Yr, for litt over en ukes tid siden. Og den langfredagen her, som det er påske. Vi skal jo på påsketur. Vi er påsketurister, faktisk. Ja, skikkelig. For jeg har egentlig ikke hatt en sånn solskinnsdag på fjellet i år, den sesongen her. Det har vært mye regn, ja. Og snø og vindfullt, og det er litt deilig når det er fint vær også, altså. Ja, det er jo herlig temperatur. Det er litt, hvor mye er det da? 2-3 sekunder meter vind, det var det som var meldt. Ja. Så mulig jeg må kaste jakka etter hvert, jeg også. Ja, jeg tenkte jeg skulle være litt tøff og begynne litt kjølig, men vi får se. Ja, nå gleder jeg meg bare til å gå på ski. Ja, nå skal vi, hva heter det der nede vi skulle til? Sleipa. Ja. Da skal vi se når vi kommer ned dit, om vi slår leir der, eller hva vi gjør. Men først skal vi bare traske innover og nyte fjellet. Det er så fint, og det å gå nå på ski, bare prate. Så er det jo litt koselig, det er fint synes jeg. Nå er liksom vinteren på hell. Men så får vi en sånn siste, gitt vinteren en god hadeklem og 1000 takk skal du ha for i år. Og så er jo liksom, det åpner seg vann, og det barmarkssesongen er jo i gang for fullt nede i skogene. Ja, så det blir det neste. Men liksom de skia her hadde et lite ønske om å lufte seg en liten tur til. Og det får vi til nå. Nansen og Ausland skal ut på tur. Ja. Ja, men da tenker jeg det er ikke noe vits å lure på. Da bare kjører vi på da. Setter vi i mars. Ja.
Da har André og jeg lagt oss til ved Utosa Sleipa inn til Øvre Heim. Og det er jo en nydelig campspot å sitte og slappe av og sette oss i stand. Har vi utsikt rett mot rennevann. Så nå tenkte vi skulle først få i gang litt kaffe. Og så skal vi jaggu ikke prøve å fiske litt etterpå. Det er deilig altså. Når vi har fått satt leiren sånn som nå, så skal vi klokka 3, så vi har liksom vi har god tid resten av dagen til å nyte vær og fjellet. Og vi får i gang primusen. Da jeg var på Camp Villmark, så traff jeg også på han Jon Hobberstad, som også er kjent som Eventyrgutten. Og han solgte en sånn kokebok for turmat, da. Så den kjøpte jeg av han, da. Og han, på den ene siden så var det noe som så veldig godt ut, en sånn eggburrito. Så den har jeg egentlig tenkt å lage nå. Men selvsagt, jeg glemte jo lefsa burritoen, så da blir det egentlig bare omelett eller eggerøre jeg skal lage da, så ja. Kan ikke huske alt hver gang en er på tur. Da ble det jaggu lunsj også, men dessverre, det ble ikke helt oppskriften etter han eventyrgutten, men ja. Det smaker sikkert godt for det. Det var godt. André og jeg, vi skulle jo prøve å fiske litt på denne turen, men ja, jeg har med kroker, jeg har med fiskestanga, men snella, den ligger jo selvsagt hjemme. Det var godt med litt mat. Den kaffen var så kald at den må varmes opp. Der, ja. Og litt kaffe. Det var godt.
Da har André og jeg hatt en flott dag her ved Sleipa. Det elva som renner mellom Halnefjorden og Øvre Hein. Vi har faktisk fått komme gjennom isen med isbåre og har prøvd litt pilking, men ingenting på kroken så langt. Ellers har vi bare tatt det pent og rolig, puslet rundt, nyte i dagen og været rett og slett. Egentlig skikkelig ferie. I morgen så tenkte vi at leiren forblir her. Og André, så tar jeg og setter kursen mot Tormodbråtet. Det er en 8-9 kilometer en vei, så ja, det blir uten pulk, bare med ryggsekk, så kanskje jeg klarer å holde et ganske greit tempo. Klokka er blitt 9:15, så det begynner å nærme seg leggetid. God morgen. Det er nok en strålende dag på Hardangervidda. Det er helt utrolig egentlig. Men så er det når man skal ha i gang varme og koke vann på morgenen, og så finner jeg ut at den tanken er tom. Så tenkte jeg skulle fylle på. Da gjør jeg det egentlig så enkelt at jeg har med engangshansker. Fordi uansett om du har slippet ut alt trykket, tror du, på den der beholderen, så er det fortsatt litt trykk igjen. Så jeg gjør det heller enkelt å ha med engangshansker. Og så jeg gjør det helst i forteltet også, eller et område hvor det ikke er så farlig om det skulle bli litt søl. Da er det egentlig bare å få fyr på primusen og få kokt seg litt vann. Klar for tur? Ja, da tenkte jeg vi gjør litt forskjellig i dag. Jeg hadde jo det ønsket om å komme inn til Tormodbråtet. Ja.
Og du var egentlig klar for litt fiske og pilking? Ja, for at jeg hadde ønsket å komme inn hit og se det stedet her, og nå har vi jo vært her litt, så hadde du et ønske om å gå enda litt Nei, ja, er det 9... Ja, Hvor langt er det dit? En 8-9 kilometer. Ja. Spørs hvor rett linje jeg går. Så tar du en litt sånn treningsøkt der, og så skal jeg sørge for at det blir påskestemning her. Her er sol, det er snø, jeg har øl, jeg har smågodt. Så jeg skal gjøre det som påskeaften fortjener, skal jeg ta litt av. Ja, kjempebra, kjempebra. Så skal jeg se om jeg finner en rype på veien eller et eller annet. Ja, så skal jeg sørge for litt fisk. Ja. Da er Lars klar for å ta en lengre skitur. Han har med alt han trenger for å dekke fjellvettreglene. Da ses vi for en god tur. Ja, kos deg. Ha det! Gått i 50 minutter, 4,2 kilometer. Det som er litt morsomt da, så er det der borte Kolvenuten, der gikk jeg på baksida i fjor i mai. Jeg tror ikke det går an i mai i år, altså. Og den høyden enda lengre bak der, så er det Skaupsjønuten. Så inn den dalen der ligger Stigstub. Nå skal jeg gå litt til, så kommer jeg inn i Skyttebudalen. Og så skal jeg opp på Tormodbråtet. Tormodbråtet det ligger høyt. Nå har jeg akkurat passert 100 høydemeter nede fra Skyttebudalen i bånn her, så var jeg ikke på toppen ennå. Men ja, håper det blir verdt det. Rimelig sprek utsikt her oppe, altså. Langjøkulen og Hallingskarv og
Da er vi på toppen av Tormodbråtet, med flott utsikt til Hårteigen rett bak meg her. Rett sørover over de fjellene er jo Rauhelleren. Jeg trodde egentlig det skulle være en større varde oppå bråtet her, men det var ikke det. Noe man helt sikkert har gått forbi. Jeg har helt sikkert gått forbi det selv også, men det er noe som heter Brudeled, som man kan komme over inn på fjellet her. Da er det plassert steiner fra større til minst, hvor brudeparet hadde plassert de største først, og så resten av brudefølget plasserte mindre og mindre steiner etter alderen i brudefølget. Det er en litt sånn spennende ting å komme over, så det skal jeg leite mer etter inn på fjellet. Rett vest for Tormodsflått, som er de våte partiene, så ligger jo Holmekjønn der nede, og der har det ligget noe som heter et salehus. Og på latinsk så er det et velferdshus. Og det som er litt morsomt da, ifølge Gulatingsloven, heter at ingen måtte slå seg til ro der lenger enn 3 dager. Så det var maks lengde på oppholdet ditt hvis du overnatta der. Så det er også litt sånn morsom kuriositet. Men over her, Tormodsbråtet, her gikk Nordmannsløypa da rett fra øst og til vest. Klokka har blitt 11:15. Forhåpentligvis tar det, jeg brukte 2 timer hit. Forhåpentligvis tar det bitte litt kortere hjem igjen, håper jeg, så André ikke må vente alt for lenge. Det er mulig jeg tar en liten rast nede ved skyttabulegere der. Det var litt deilig i solveggen der. Så får vi se. Da har jeg stoppet for en liten sjokoladebit og litt vann her på Skyttabu. Så tenkte jeg samtidig at jeg skal sende en melding til André og si at jeg er på vei tilbake igjen. Så han vet hvor i løypa jeg er. Men akkurat her må jeg bruke InReachen, for akkurat her er det ikke dekning. Her kommer det en som er varm og sliten. Her er folk. Her er det folk. Har du med rype, eller? Hæ? Har du med rype?
Nei, jeg så 2 stykker. Ja, du så 2. Jeg skremte dem, men Det er vanskelig å fange. de fløy så fort av gårde. Ja. Jeg løp etter dem litt, men... Jeg har sett masse sånne fluer her som har drivet og klekka. Ja, Hvis det blir noen dager til, da, så er det sjans. det er uke 2 til. Ja. Det skal vi klare. Fin tur. Ja, det var kjempefint. Oi! Det går jo an å spise sånn en, da. Nei, men sjekk den ørreten da. Men den er det du som har fått, for det var fra ditt høl. Var det det? Ja. Så den buffeten med mark og Ja, maggot, Det var innenfor, altså. den er, vet ikke, 700-800 gram. Det er så kult. Kjente på snøret, og så bare, det var litt tungt. Og så er det akkurat som jeg ikke går opp for meg at det kan være fisk. Ja. Liksom, jøssen, hva er dette, liksom. Sitt fast i båt. Og så drar jeg, og så kjenner jeg det napper litt, eller så sitter jeg med den lille sveiva på den der, jeg tenker Ja. at det blir jo, så kjenner jeg det liksom, eller ikke sånn, det Ja. ikke. Men også, bare faen, det er jo litt sånn fart, og så ser han kjempe litt akkurat i hølet der, og så får øye på han, så bare sånn, det er jo en flott ørre. Så da, men fjolan, ja. Men denne kan vi jo dele, så Ja. det blir fine fileter den her. Nei, men vi kutter av halen og huet, og så bare deler vi den i 2 etter det, så har vi hver vår bit. Det er jo... Nei, men så gøy. Det er kult. Ja. Veldig moro å ha fått det rett. Det er jo kjempefint. Nå har vi så smått begynt å pakke. Vi skal forflytte oss nordover igjen, sånn at det ikke blir alt for lang bit tilbake igjen til bilen i morgen. Så da er det egentlig bare å... Det meste er jo pakka, så det er jo bare å få det ned i pulken. Nå skal André og jeg bevege oss nordover. Finne en ny leirplass for natta. Det skyer til litt, men vi skal ikke klage sånn som vi har hatt det. Så nå skal vi bare tusle nordover og se hvor langt vi kommer. Da har vi kommet oss opp til Heinungen, Sørenden av Heinungen. Klokka er blitt 6:10, så nå skal vi slå leir her for natta. Og så blir det en liten spasertur i morgen. Det skal bli godt å slappe av litt nå etter alle kilometerne på ski i dag. Det ble jo 24 kilometer på ski i dag, så selv om ikke alt var med pulk da. Men jeg kjenner litt... Det skal bli i hvert fall deilig å slappe av i telt i kveld. Om man ikke sover godt i kveld, så sover man aldri godt. Da var det tid for middag. Det blir ganske enkelt litt sånn posemat. Det kan ikke sammenlignes med den ørreten vi hadde før i dag. Nå skal jeg bare få det i tallerken, og så skal jeg slenge meg i horisontalen og slappe av litt. Du har kanskje sett på denne turen, så har jeg fått et nytt pulktrekk som står litt mer i stil til teltet. Men det betyr at jeg har et Hellsport pulktrekk som jeg tenkte jeg skulle gi bort. Det eneste du trenger å gjøre er å abonnere på kanalen og legge inn en kommentar med hva du tror mitt favorittområde er å gå tur i. Det burde kanskje ikke være så veldig vanskelig. Fristen for å svare er ut 11. mai, og etter det så gjør jeg en trekning av alle som har det riktige svaret i kommentarfeltet. Og da ønsker jeg dere lykke til, og håper det blir du som vinner.
Detaljene for konkurransen finner du i beskrivelsen av videoen. Da vil jeg egentlig bare takke for turen, André. Det var I like måte. nok en flott tur. Nok en påsketur. Det Ja. tenkte ikke jeg på når vi snakket om at vi skulle, eller begge to skulle på tur. Og det fine med den turen her er at vi hadde et felles mål, og så hadde vi noen individuelle mål også. Ja, vi hadde noen egne ønsker, men det var også gøy å ha en turkamerat da. Ja, så fikk vi gjort det vi gjorde under den fantastiske dagen i går. Det var det. Du fikk deg en skitur, og jeg fikk levd... Det glade liv på vidda. Ja, det glade liv på vidda. Ja. Med bare kos og fiske, og jeg koset meg. Vi har jo filmet en del på den turen her. Ja, Og vi lager jo hver vår film, hvor vi bruker litt fra hverandres video. det gjør vi. Det Men, var godt mottatt sist gang. Ja, jeg synes det. Og så får vi liksom hver vår vinkling på turen uansett da, fordi Ja. liksom du får fra din side, jeg får fra min side, så jeg gleder meg til å se resultatene. Jeg vil bare takke for at du fulgte med. Abonner gjerne på kanalen, det setter jeg pris på, og så synes jeg det er kjempehyggelig når du legger inn en kommentar. Det synes jeg er så koselig når jeg ser at du har skrevet inn til meg, og da får jeg svart. Gi en tommel opp hvis du ikke har gjort det, og hvis du synes vi fortjener det. Har du noen siste ord, André? Nei, jeg synes det var en fin avslutning. Nå er det en times skitur igjen. Så påska ferdig, og da vi vel egentlig ferdig med vinteren nå. Ja. Da har vi fått gjort, da fikk vi den siste turen som begge gjorde satt vi. hjemme og klødde etter å få gjennomført. Ja. Nå kan vi finne fram fjellstøvla. Ja. Vi ses da, det blir nye turer. Det gjør vi, og vi ses på neste eventyr. No.
vært noe bra.